Sì, quando si chiama su Facebook online, che me... No, he didn't. I'm the one.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Den kommer nummer 6. Bevel av Olympen ut på nummer 9, Mikael Blakantjøk. Det är det för att det är helt.
Du, det rister som faen når du setter deg. Nei, Stian Lys andre feil, og da det Nisovic, om igjen, Nisovic, som sitter på den. Spiller der, Stian Lenge. Jeg tenker vi skal på fyrige spiller, nummer 11, Stian Lenge, og dette er på Asker, spiller nummer 6, Stian Emil Berg. Thank you.
Det er noen av høydehøyden som gjelder nå, Eriksson. Thank you.
Thank you.
Det var
du det klistermerket bak her? Har du... Har du liksom aldri hatt av det? Ja. Jeg sånn får ikke til da. Jeg får ikke til å ha det. Det så Thank you.
fantastiske toppen. Magnus Rudd. Thank you.
Og så er det her, og så er det her, og så er det her, og så er det her.
skal du spørre henne? Nei, for jeg hadde det mot Halden. Nei, ikke mot Halden. Mot Høybråten. Så skulle jeg sju. Ja, mot Høybråten. Vi tar en tid igjen. Vi tar en tid igjen.